Hei og velkommen til Norøna. Norønas visjon er å lage fantastiske produkter på vår egen måte for folk med en aktiv livsstil. Norøna som merkevare har blitt lagt merke til både i Norge og utenfor Norge de siste årene. Vi har klart å skille oss fra konkurrentene våre. Vi har klart å være nyskapende. Vi har hatt en god vekst de siste årene. Soliditeten er der, og de økonomiske resultatene er der. Det som er fint da med å jobbe med friluftsprodukter og synes friluftsprodukter er spennende, er at en del av jobben er jo faktisk å være ute og teste det. Så jeg tar på meg den jobben og tester alle produktene vi har i markedet. Jeg er også en del av produktutviklingen, så det er en necessity, men også en veldig fin bieffekt av at man kommer seg ut og får vært mye ute. Man må drives av å bygge ting. Jeg synes det er gøy å bygge IT-systemer, produkter, markedskampanjer, forsyningskjeder, butikker. Alt dette her, jeg synes det er gøy å bygge alt. Jeg tror at veldig mange av konsumentene våre har et ganske unikt forhold til produktene våre. Det er noe mer enn på en måte, bare det tekniske. Det er en følelsesmessig og en hjertefaktor der som måtte deles av oss internt her også. Jeg skal vinne fordi vi lager verdens beste og fineste friluftsprodukter.